Ja, da ønsker jeg dere velkommen til Den profetiske røst, et brølende lamprogram fra studio her oppe i Øvre Eike. Vi har en del gjester med oss. Vi har jo hatt et direkte sendt program i dag, hvor vi har sendt et intervju med Scott Webster, en herlig, fantastisk gudsmann fra, ja, han bor i hvert fall i Atlanta. Men nå har vi nye gjester med oss, og det er Marie og Joar Kaasa. Velkommen til dere. Tusen takk. Dere er heldigvis ikke så langt unna. Nei. Men dere bor i Fredrikstad. Mm. Og for så vidt så har jeg jo kjent dere egentlig ganske mange år. Mm. Kan ikke dere fortelle litt sånn kort bare hvordan, ja, kanskje litt om dere selv først, kanskje? Før dere forteller hvordan dere ble kjent med Brølende Lam. Jeg har jo kjent deg siden 2009. Jeg satt hjemme og så på et TV-program en gang. Og så, det var et gammelt program som du hadde som gikk på Visjon Norge. Så kjente jeg at det var noe du sa som traff meg. Så jeg bestemte meg for at jeg hadde lyst til å dra opp hit da, og oppleve og møte deg. Jeg husker vi dro oppover her, en kameratgjeng av meg, opp hit, og siden det så har jeg på en måte følt at her har jeg liksom lyst til å være, da. Så gikk jeg jo på et profetisk seminar i 2009. Alle kan profetere, modul 1, som jeg synes var veldig godt. Og det var veldig godt å være her, og jeg på en måte kjente at det her var jo noe jeg på en måte egentlig ønsket mer av. Så jeg husker jo det at jeg snakket med deg inn på kontoret ditt, hvor jeg også sa til deg at jeg skulle ønske at vi bodde nærmere hverandre, og at du var pastoren min da. For jeg kjente virkelig at jeg hadde blitt møtt her, og kjente at jeg fikk en relasjon til deg som jeg ikke hadde hatt det noen mennesker noen gang før, da. Så jeg hadde liksom følt meg verdsatt og satt pris på, og kjente at mye av det jeg fikk her, det ble levende i meg og gjorde at jeg på en måte forandret meg, da, til det bedre, og kjente at det her var noe jeg virkelig hadde lyst til å bli på en måte mer trenet i, da. Mm. Veldig spennende. Og så husker jeg jo at første gang du hadde med deg Marie da, så hvordan var det, Marie, du kom opp her og... Ja, det var veldig fint, og Joa ville jo ha meg med veldig tidlig hit da. Så her oppe er det så frihet, det er så godt å være her. Og det, når jeg kom hit så merket jeg jo det, det var en frihet å være her, og det var så herlig, det var veldig godt. Og ikke bare alle som var her også, de var så fulle av kjærlighet, var så gjestfri, og ja, det var jo godt å være her. Så vi snakket jo ofte om det, at vi skulle bodd nærmere, sånn at vi kunne vært mer som med deg da, også alle i menigheten. Mm. Men det var jo ikke sånn da, men så har det jo blitt sånn nå, at du har kommet til Østfold. Og det er en stor velsignelse for oss. Ja, det har jo vært veldig spennende, den prosessen fra 2009, hvor jeg først ble kjent med deg, Joar, og så Marie, og liksom kjente at vi hadde en hjertekobling, og jeg husker jo godt det, på en måte, den samtalen der på kontoret hvor du sa det, og det var jo før jeg hadde noen menighet også, fordi vi først og fremst var jo kalt til å utruste de hellige, på tvers av kirkelige grenser, og hadde ikke i utgangspunkt tanken på å starte noen menighet, som jeg selvfølgelig kunne ha gjort mange, mange år før, da jeg også hadde Holy Ghost Revival her på midten av 90-tallet, og det kom mye mennesker opp. Men det var liksom ikke det jeg tenkte. Men det tok jo ikke lang tid etter at vi startet da menigheten 24-7, som da var egentlig da født ut ifra den profetiske tjenesten. Og det er jo mange som sier at du kan jo ikke være profet og være hyrde. Og det synes jeg var veldig spesielt i dag, at Scott Webster faktisk kunne
egentlig ser det fra et helt annet ståsted. Mm. At det faktisk ikke skulle være vanskelig å være da en apostel eller profet og lede en forsamling. Mm. Men det har med vårt konsept å gjøre. Mm. Og du var jo veldig inne på det med at du opplevde at det profetiske forvandlet deg. Det var altså ikke bare en velsignelse om noen gode ønsker som du kanskje skulle håpe på, men det var altså noe som ble deg gitt, som gjorde noe inne i deg, kan du si. Og så nå har vi altså, for jeg kjente også det at det kommer en tid da vi skal ha mer med hverandre å gjøre. Og det var da i fjor, sent i fjor, hvor jeg forstod at dere da ikke hadde lenger noen menighet å stå i. Og da, da følte jeg at det var tid for at vi da skulle ha mer kontakt igjen. Mm. Så, så da var det jo at vi begynte å... Ja, snakke litt rundt dette med Østfold, og for så vidt så har vi jo hatt en visjon for Østfold i mange år her i Brønnland, hvor vi har hatt i vårt hjerte å utruste først og fremst på tvers av kirkelige grenser, men samtidig så følte vi at det skulle da være da noe lokalt, også en regional base i Østfold for utrusting av hele Kristi kropp, men samtidig så har det jo vært det at hva skal jeg si, at noe kommer og noe går, og noe ikke kanskje blir det man tenkte på. Vi har kjent i vårt hjerte at det har vært mange i Østfold som har mistet visjonen av å være delaktig av en levende, livskraftig menighet. Og så det føler vi også er noe som ligger i vårt hjerte, og det var jo sånn kanskje dere også da følte det når det ble en del av menigheten her. Og nå har vi da en husgruppe nede i Østfold. Og så kom du med en tanke, Joar, i det vi da snakket om å begynne å ha månedlige møter der nede i Østfold, så kom du med det forslaget som du gjorde med å ha å leie Halsnilsen Haugen Mindes bedehus ute på Rolfsøy. Hvordan kom den tanken? Broren hennes da har kjent vaktmesteren der nede, så han har på en måte låst opp museumsdelen da. Så vi har vært der mye, da vi har vært der over flere år og bedt. Og så har vi jo parkert ved siden av det bedehuset. Så jeg har liksom lurt på det bedehuset hele tiden, for det har alltid stått tomt da. Og så har jeg liksom følt, hvorfor står det tomt? Når det kunne vært brukt som menighet. Så, og så har vi jo bedt der i flere år, pluss at vi har jo lengtet og ønsket å komme ut i noe annet enn det vi har stått i da. Og jeg har jo savnet det å på en måte kunne bli utrustet og aktivisert og begynt å bevege meg åndelig da. For det kjente jeg jo, jeg fikk en veldig berøring her når jeg gikk profetskolen her oppe, at jeg ble aktivisert da, og at jeg ble brukt. Og det er jo det som kanskje er mangel på rundt omkring i menigheter i Norge i dag da. Mangel på at folk på en måte blir aktivisert og satt ut i funksjon da. Og folk sitter på en måte i benkeraden og føler seg kanskje... deprimert da, på grunn av at de får mye inn, men de får på en måte ikke noe ut da. Og det er viktig å ha det utløpet da, og på en måte kunne kjenne at når den får noe ifra Gud, at den kan dele det med andre og på en måte være der og gjøre ting da. Ikke bare sitte i en benk, men bevege seg også. Ja, det er jo fantastisk når det er legeme sammen som bærer og bærer ansvar, at man blir på en måte medeiere, medspillere, og faktisk kan jobbe sammen i team, og se at Guds kraft, den virker ikke gjennom en, men den virker gjennom et legeme i funksjon. Men jeg tenkte på det, Joar, du har jo på en måte, du har en historie før du på en måte ble en kristen. Ja, i 2002 så mistet jeg jo alt jeg hadde da.
havna på gata i Fredrikstad. Jeg mistet leiligheten min. Da var jeg skilt. Jeg mistet sykepengene mine. Jeg hadde gått sykemeldt et års tid. Da. Og så mistet jeg jobben min. Og da havna jeg på gata i Fredrikstad. Og jeg syntes veldig synd på meg selv i begynnelsen. Jeg hadde store rus- og alkoholproblemer. Jeg syntes veldig synd på meg selv, så jeg ruset meg veldig mer enn det jeg hadde gjort før. Da. Og drakk mye mer. Og... Men så opplevde jeg på en måte å møte kristne mennesker da, på min vei. De sa ikke så mye, men jeg opplevde at de var der for meg. Da. Og jeg opplevde det Jesus på en måte sier i Johannes 13, hvor han sier at til disiplene sine, da, at den kjærligheten som dere har til hverandre, det er den verden skal se og lengte etter. Da. Og jeg visste jo ikke det akkurat der og da, men jeg opplevde jo det at jeg ble jo hele tiden møtt av mennesker som ville meg vel, da. Og som ønsket på en måte å hjelpe meg. Jeg fikk jo hjertestans i 2003 på grunn av amfetamin og alkohol. Da. Men allikevel så klarte jeg ikke å komme meg ut av det garnet på en måte jeg var fanget i. Da. Men i 2006 da, så holdt jeg på å fryse her, og da, et par dager etter det så ringte jeg til han Frelsesarmeen-soldaten, og så sa jeg at nå er jeg klar, sa jeg, nå kan du kjøre meg på det sted som du har snakket så varmt om. Du var en av de du hadde møtt på gata som hadde vist Jesu Kristi kjærlighet og omsorg for deg. Og så hadde han fortalt meg om et sted da, som han ville at jeg på en måte skulle dra til. Da. Man regnet med at jeg kom til å like meg. Da. Du så ikke så veldig snill ut den gangen, har jeg hørt. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg var veldig... jeg var jo på en måte såret og lei meg. Og følte at livet var meningsløst, da. Tomt. Det står jo det at vi har ikke motløshetens ånd. Men vi har kraft, kjærlighet og sindighetens ånd. Ja. Men jeg hadde noe som jeg kaller for tom sindighetens ånd på innsida. Da. Mm. Og den gjorde at jeg egentlig bare dro meg lenger og lenger vekk fra Guds plan for livet mitt. Og lenger ned i den søla da, som jeg hadde havnet inn i. Så det ble bare vanskeligere og vanskeligere for meg på en måte, å komme meg ut av den situasjonen jeg var i. Da. Ja. Jeg hadde jo et ønske om å komme meg ut, men jeg klarte ikke for egen kraft, da, for å si det sånn. Nei. Og jeg hørte det at blant annet denne frelsessoldaten, han sånn ytre sett så var du en sånn som, du så ut som en som det sto et skilt på, ikke rør meg. Ja, jeg var helt skalla på huet, så hadde jeg langt skjegg og så hadde jeg sånn lang svart skinnfrakk, som var på en måte min uniform, da, med rustning på en måte for jeg ville på en måte... Egentlig gjemme meg for alt som var av mennesker, og hadde det vanskelig da. Jeg hadde det vondt, og jeg prøvde på en måte å ruse meg vekk fra den situasjonen jeg hadde havnet i, men uansett hvor mye jeg ruset meg og drakk, da, så ble jeg bare tommere og tommere på innsida da. Ja. Og hvor lang tid var det du bodde på gata? 3,5 år. 3,5 år, så bodde du altså på gata i Fredrikstad. Men det som var litt rart, det var jo det at Gud på en måte begynte å gjøre noe i livet mitt. Da. I begynnelsen så var jeg veldig sånn selvopptatt og tenkte kun på meg selv og syntes synd på meg selv. Og sånn. Men en dag så fant jeg et menneske som ikke klarte å ta vare på seg selv. Og da fikk jeg nød for han, så jeg bøyde meg ned, la han på skuldra mi og bært den med meg da, og tok vare på han. Så det var sånn Gud begynte på en måte å bøye hjertet mitt da. Så jeg fikk nød for andre mennesker. Mennesker som hadde det verre enn meg selv da. Ja. Og til slutt så på en måte kom jeg jo lenger og lenger vekk fra den der selvmedlidenheten og den mentaliteten hvor jeg på en måte syntes og syntes meg selv da. Ja, og da bygde dere en hytte sammen, eller sånn skur hytte, eller noe? Hytta var bygd da, sånn, ja. Men jeg tok jo han ned der, og så på en måte... begynte vi å fly sammen, og så hadde vi jo problemer med politi den tiden der. Så hadde jeg vært inn i en butikk da, hvor butikksjefen trodde jeg hadde stjert i butikken hans. Så han kom jo etter meg og greier, og så skjønte han jo det at jeg ikke hadde stjert noe der da, så ble han veldig lei seg for det. Så han fortalte meg hvorfor han hadde trodd at jeg hadde stjert der da. Og da
skjønte jo jeg hvorfor ikke vi fikk lov til å sitte der vi satt av politi lenger, på grunn av at de folka som fløy sammen med oss, da, de stjerte jo så veldig mye i butikken der da. Men da fikk jeg faktisk dem til å slutte å stjerle i butikken hennes. Politi begynte å behandle oss på en annen måte. Vi bestemte oss plutselig for at vi skulle finne på noe morsomt. Så vi gjorde kanskje noe som andre mennesker kanskje ikke hadde klart. Men vi skapte en begivenhet da. Og så begynte aviser og sånn å skrive om livet mitt på gata da. På grunn av den fotballkampen som vi hadde den 20. august i 2003 da. Mellom deg og... Politi og oss som var rusmisbrukere da. Akkurat. Hvem var så vant da? Det var politi. Det var det. Det var kanskje litt greit at de fikk vinne den matchen. Ja. Men det som var så rart da, det var jo det at han, butikksjefen, han ble jo hovedsponsoren vår. Så, og når vi var oppe og skulle ordne den kampen med politi da, så hadde vi hvite t-skjorter. Vi var jo møkkete, vi bodde på gata. Men da hadde vi hvite t-skjorter på oss, da han, Roger og jeg da. Og så spurte politi oss om vi hadde blitt, eller hvor har dere fått de trøyene derifra, sa politi. Så sa jeg, vi har blitt sponset av Rema 1000, sa jeg. Ja. Og så ble vi sponset av Rema 1000 da. Så 20. august i 2003, så sparket vi mot politi på Kongsten. Det var 500 mennesker og så på oss. Vi stilte opp i Champions League-drakten til Rosenborg. Og vi spanderte pøls og brus på 500 mennesker. Wow. Ikke hadde vi tak over huet eller noen ting, men allikevel så klarte vi å få til ting som kanskje ikke andre hadde fått til da. Ja. Så det var en spesiell dag i livet mitt, men allikevel så ønsket jeg jo på en måte å komme meg vekk fra den situasjonen jeg var i. Men det står i Romerne 7:15 at for det jeg gjør, det forstår jeg ikke. For det jeg vil, det gjør jeg ikke. Men det jeg hater, det gjør jeg. Og det var i den situasjonen jeg var i. Jeg hadde et stort ønske om å kunne være en far for datteren min, komme meg vekk fra rusen og på en måte være en pappa for henne da. Men uansett hva jeg prøvde på, så klarte jeg det faktisk ikke altså. Mm. Rusen hadde så sterkt grep på meg, og det tok nesten livet av meg, men tre ganger har jeg nesten vært død da. Jeg var 17 år første gangen jeg nesten drakk meg ihjel i Spania da. Ikke frivillig altså, men på grunn av den der vonde smerten som jeg gikk og bærte på da, inni meg. Ja. Jeg tror vi skal komme litt mer tilbake til ditt vitnesbyrd før vi spør Marie litt mer også om hennes liv. Men jeg tror vi skal ta en profetisk hilsen som Beate Eide spontant kom fram i et av våre møter. Og bare sang ut når jeg improviserte der på keyboarden. Din herlighet skal bryte fram. Så vi får det innslaget, og så får du høre mer om Joars litt liv og Marie, før vi også får flere andre gjester her i studio etter hvert.
Ja, det var Beate Eide som improviserte en profetisk oppmuntring for oss alle sammen. Vi har Joari og Marie i studio, og vi var midt i ditt vitnesbyrd, Joar. Du hadde også kommet dit hen hvor du lengtet etter noe annet. Du lengtet etter å være pappa for din datter. Du lengtet etter å kunne komme ut i frihet, men du klarte det ikke. Du nevnte du hadde møtt noen kristne opp igjennom der du var på gata, som faktisk brydde seg om deg, sa ikke mye, men de viste Jesu Kristi hjertelag og sinnelag. Hvordan kom du egentlig ut av dette mørket som du var i, Joar? Nei, jeg holdt jo på å fryse her, og to dager etter det så ringte jeg til Reidar, da han frelste meg med en soldaten, og så sa jeg til han at nå er jeg klar, sa jeg. Nå kan du kjøre meg opp på det sted som du har snakket så varmt om. Og da sa han, jeg kommer og henter deg med en gang, jeg sa han da. Og så kjørte han meg opp på Østerbo Evangeliesenter. Det var ingen som visste at jeg kom. Men han kom jo i full uniform, Frelsesarmeen uniform. Og jeg var jo helt knekt. Helt på bånd. Skikkelig gående i nervene. Nesten frøs i hjel, lei av alt som hadde med liv å gjøre. Så liksom ikke noe lys i noe tunnel eller noen ting. Følte at nå gir jeg opp. Og så klart når jeg kom opp der, så tok de Reidar og meg seriøst da. Så jeg fikk jo plass med en gang. Ikke hadde jeg noe dekning av noe slag eller noe sånt, men på grunn av det at jeg nesten frøs ihjel, og de visste om det i Fredrikstad, så fikk jeg jo dekning på 3 dager eller noe sånt etter jeg hadde kommet opp der da. Ja. Så jeg fikk muligheten til å være der oppe i 2 år. Gikk bibelskole, men kjente jo det at jeg ble satt i frihet da. Røyka jo også, men hadde et stort ønske da om å bli satt i frihet. Så jeg ba Gud om å løse meg. Jeg gikk i bønn og faste. Og så tok jeg meg en røyk, og da smakte det faktisk sånn som det gjorde første gangen jeg prøvde å røyke. Da. Og da kastet jeg røyken, og etter det så har jeg vært fri. Ja. Så det tok deg altså noen år fra du begynte å få den hungeren
til en forandring, lengselen etter forandring, til du kom igjennom til frelse? Ja. Jeg begynte å jobbe på gården der nede, da, på Østerbo, og så begynte jeg jo på bibelskolen. Jeg bøyde jo knær og ba. Det var ingen som ba frelsesbønn for meg, men jeg ba jo til Gud selv. Jeg opplevde å bli åndsdøpt da, sommeren i 2006. Jeg var ute og lekte med bikkja mi da, i skogen oppå, utenfor Østerbo der, og sang en sang som kan på en måte minne litt om det som står i Åpenbaringen 4. Da. Ære være Gud, den allmektige, han som er, han som kommer, han som skal. Og i det jeg synger og leker med bikkja mi, så opplever jeg på en måte at himmelen nesten åpner seg foran meg, da, og jeg detter rett i bakken og hører en stemme som snakket til meg. Da. Og kjente at jeg ble fylt med en enorm glede da, og frihet. Og jeg kom tilbake da, oppe på Østerbo der, så trodde man det at jeg hadde vært ute og ruset meg. Da. Så jeg ble satt på urinprøver og litt sånn forskjellig. Da. Så jeg var ordentlig drukken i ånden, da, for å si det sånn. Ja, fantastisk. Ja. Ja, og så, nå må vi gå selvfølgelig noen år litt fram i tida, men etter hvert som du da vokste og fikk da et nytt liv, så ja, tok du ikke så mange år før du da traff Marie. Kan ikke du si litt om det, Marie? Jo, det kan jeg. Jeg har ikke hatt rusproblemer, men jeg har jo vært i verden. Jeg har ikke vært frelst hele livet mitt. Så jeg var inne i det alternativet, New Age. Visste ikke noe bedre, faktisk. Men det ga jo ingen fred å være der. Så det var broren min som først ble frelst av oss, og han sa hele tiden at bli med på møte, Marie. For det er det som er veien. Det, med alternativet, det er ikke det rette. Så det visste, men jeg holdt nyholdt på det, ikke sant? For jeg synes jo det da var bra. Selv, for jeg visste jo ikke bedre. Men til slutt, etter han hadde maset seg lenge, så ble jeg med på et møte. Og ble frelst der og da. Det var på Philadelphia i Moss. Og det var så herlig. Det er jo Jesus som har veien, sannheten og livet. Det er han som gir fred. Det er han som gir glede, og det er han som gir evig liv. Så jeg var der i Philadelphia Moss, og gikk på møter der og var forelsket i Jesus. Ja. Og hadde vel bestemt meg for det at jeg skulle være alene mange år. Det med menn, det tenkte jeg ikke engang på. Jeg hadde lyst til å være alene i noen år. Så var det en gang jeg var på Philadelphia på møte da. Så kommer det en mann inn. Og så var det akkurat som om Gud som bare ser på han. Og da bare gikk rett hjert med en gang. Det gjorde det. Det som var så rart var at jeg var invitert, altså jeg var med en som skulle preke der. Men det som var så rart var at Den hellige ånd på en måte sa til meg at nå må du snu deg, for nå driver du oss. Se på deg. Så jeg snudde meg et par ganger, da, så jeg det at hun det var så på meg, da. Ja. Så etter det så gikk det jo ja, slag og slag. Så det er litt dårlig at noen ganger så kan Den hellige ånd hjelpe til. Mm. Så det gjorde han tydeligvis med dere, da. Ja, det gjorde han. Ja. Gud er god. Ja. Mm. Ja, fortell videre. Nei, det var jo tøft med en gang. Med hans bakgrunn og veldig mange rundt meg var veldig skeptisk, da. Ja, men han sendte han ikke den SMS den kvelden? Nei, det var noen dager etterpå. Ja, jeg synes den var litt fin, jeg. Ja, du kan fortelle den du. Jeg følte at hun var urolig, så jeg trengte å sende henne et bibelord. Da. Så jeg sendte henne 1. Johannes 4,18. Ja. Hvor det står at den fullkomne kjærligheten den driver frykten ut. Men hun trodde at jeg sendte henne Johannes 4,18. Og der står det at du har hatt 5 menn, og han, du har nå ikke mannen din.
Men da også minnet den hellige ånden meg på det at du må si til at det var først Johannes, det var jo det jeg skrev også. Men hun hadde sett feil da. Ja. Hun visste ikke at det var noe først Johannes brev, så, så hun trodde det var Johannes evangeliet da. Ja. Så det var jo liksom... Det var ledd mye av det ettertid, kan du si det. Ja, men... ja, fortell videre. Så det var en liten prosess der, fordi du... Ja, det er klart, du visste om Joars bakgrunn. Ja, jeg visste om det, men jeg kan ikke huske noe fra han på gata. Jeg tror Gud har tatt det vekk fra meg, for det er veldig mange rundt meg som husker han. Du må huske han, Marie, gikk ned i gata og... Og var kanskje litt aggressiv også, sånn, litt høymelt, og, men jeg husker ingenting. Mm. Så var det sånn at avisene begynte å skrive om livet mitt mens jeg bodde på gata. Da. Jeg begynte å engasjere meg i boligsituasjonen i Fredrikstad, og var på høyskolen på Kråkerøy, og hadde foredrag og sånn, mens jeg var rusmisbruker. Da. Så Gud hadde jo begynt å virke i meg. Jeg hadde jo blitt kjent med kristne mennesker. De hadde jo begynt å fortelle meg om Jesus og sånne ting også. Men jeg var i en prosess hvor jeg på en måte begynte å få nød for andre mennesker. Da. Og hadde lyst til å prøve å hjelpe mennesker. Og sånn. Og det var også en, på en måte døråpne for meg da, inn i det livet som Gud egentlig hadde kalt meg til. Da. Ja. Men Gud har vært mektig med oss, og vi har opplevd masse med Gud. Og han har virkelig føyd oss sammen, og selv om det har vært tøft rundt oss, sånn, i hvert fall spesielt i førsten, da, så har Gud vært der og virkelig gitt oss kraft, styrke og kjærlighet. Og, ja. Så det har gått veldig bra. For det som er så rart er at Gud gjør det umulig mulig. Og jeg lå gatelangs i Fredrikstad, og ingen ville ha noe med meg å gjøre. Året etter at jeg ble frelst, så begynte jeg å jobbe i Fredrikstad. Da var jeg fremdeles på evangeliesenteret. Men da begynte jeg å jobbe for noe som heter RIO, Rusmisbrukernes interesseorganisasjon. Jeg skulle være rådgiveren for lederen i Østfold. Da. Hun hadde fått i oppdrag å være med å lave den ruspolitiske handlingsplanen da, for Fredrikstad kommune. Der var hun i 2007, som hun ringte meg. Og jeg begynte først som hennes rådgiver. Da. Brukte permisjoner på å dra tilbake til Fredrikstad og begynte å oppsøke rusmiljøet og begynte å samle informasjon og sånne ting. Da. Og så endte det faktisk med at jeg fikk hele oppdraget av henne etter hvert. Da. Og det er en av mine yndlingsvers i Bibelen. Det liksom står i Korinterbrevet at det som ingenting er, det reiser Gud opp for å gjøre dem vise til skamme. Og det har jo også vært en prosess for meg også, hvor jeg på en måte har kunnet blitt hel i mitt indre og på en måte fått bearbeidet mye av de såra som jeg har påført meg selv og andre da, i den prosessen med at jeg fikk lov til å komme tilbake til Fredrikstad, vise meg fra en helt annen side og på en måte kunne komme og oppsøke mennesker og be om tilgivelse og betale gjeld og prøve å gjøre ting på best mulig måte igjen. Da. Ja, Gud gjenoppretter. Han gjør virkelig det. Jeg tenker på det. Det er veldig mange som holder på med det alternativet. Selv kristne som holder på med yoga og mindfulness og sånn. Det er eneste Jesus som gir fred. Han er veien, sannheten og livet. Det alternativet, det skaper uro og ufred. Og det er ikke bra. Ja, så hvordan kom du da egentlig til tro? Du hadde da begynt på møter, eller du gikk på møter som broren din hadde invitert deg på. Liksom, hva var det som skjedde med deg i det at du ble frelst, og hva på en måte ble du løst ifra, fri fra? Jeg hadde jo veldig mye sånn englekort hjem, og alt sånn spådomsgreier, og masse stener, og... Men jeg brant, kastet alt i ommen, og i den prosessen så du lys komme og gikk, og det var kjente, kalle gufs, altså gikk gjennom huset, og det var skikkelig åndskrefter i huset. Så vi måtte gå rundt, jeg fikk et team, eller noen veninner og sånn, som var kristne da, som kom og ba, som ba blod, Jesu blod, altså, gikk med Bibelen fra rom til rom, og ba det ut. Så alt av stener, jeg har kastet alt, sånne øyer, og det var masse sånn alternativ som Gud viste meg da, underveis, hele veien, der har du noe,
Det må bort. Så, jeg satt ved kjøkkenbordet hennes en gang også. Det var jo før vi hadde gifta oss. Og på besøk også da. Og da kom det faktisk en demon gående opp trappa. Og bak ryggen hennes da. Og jeg kjente jo nærværet. Jeg så det jo ikke, men jeg så det allikevel. Og jeg kjente jo det nærværet av noe som ikke var bra da. Men det gikk ut døra da. Det skaper ufred altså i kroppen. Man blir urolig. Eneste som gir fred er Jesus. Det er... jeg har erfart det, så jeg kan si det. Så det... Så ditt liv er blitt helt forandret. Ja, helt totalt. Helt totalt. Ja, og så har jo årene gått, for jeg husker jo godt at... Jeg vet ikke når du... Ja, hvilket årstall ble du frelst egentlig? Jeg har vært frelst i 7 år. 7 år, ja. Det har jo skjedd enormt med Gud i de årene. Ja. Det har jo vært en enorm prosess, sånn... Det har skjedd mye innvendig, da. Jeg har avtatt, og han har vokst. Så... det har skjedd mye på mange år. Herlig. Ja. Fantastisk. Og det som på en måte vi har opplevd her i løpet av... denne helgen her, hvor vi hører at på en måte, for vi kanskje har hørt mye om det at det kom til Jesus og hva skal jeg si, bli velsignet, bli fri, bli løst, altså det er jo vidunderlige ting, sannheter, men på en måte dette her med at det å følge etter Jesus betyr å legge ned noen ting. Det betyr faktisk å være villig til å lide, faktisk være villig til å kunne bli forfølt, faktisk det å bli ett med Kristus betyr en altså det er en konsekvens, altså det er noe man omvender seg fra, som dere da begge to har opplevd å vende bort ifra noen ting til noe som er sannheten, veien og livet, noe som er sterkt. Hvordan har den prosessen vært, og hvordan tenker dere om det, akkurat det å følge til Jesus, hva betyr det for dere? Det har jo, vi møter jo på problemer i hverdagen. Det er jo ikke alt er bare fantastisk og glorie ved det å bli kristen. Vi lever i verden, og vi møter på motstand. Men vi har noen å gå til. Jesus hjelper oss på veien. Jeg må si at jeg er avhengig av Gud i hver eneste situasjon i mitt liv. Og i vårt liv, i ekteskapet, med barn, med jobb, ikke minst. Hvordan Gud er med overalt. Så, ja. For meg så har det vært en prosess som har vært tøff, smertefull, og de to første årene så gikk jeg jo gjennom veldig helliggjørelsesprosesser, hvor jeg kjente at den hellige ånd tok tak i mitt indre da, og renset meg ifra ting, og minnet meg på ting som jeg kanskje måtte nevne for folk, og mennesker som han ville at jeg på en måte skulle besøke og si unnskyld til. Og det var en prosess hvor jeg på en måte kjente at jeg måtte dø veldig ut av meg selv, men jeg hadde jo et stort ønske om det også, da. Å kunne dø ut av meg selv og det livet jeg egentlig hadde hatt før, for det var jo egentlig ikke noe liv i hele tatt. Og sånn, det også blir på en måte gjenopprettet da, i Kristus. Og det er jo en prosess som alle, uansett bakgrunn, på en måte, hvis de ikke er født på ny fra tidlig barnsbena, da, må gå igjennom. Det at vi må på en måte ta opp korset vårt hver eneste dag og dø ifra kanskje våre egne ønsker og ambisjoner og hva vi på en måte har lyst til da. Så må vi på en måte ta opp korset og følge Jesus da. Og innimellom oss så må vi kanskje oppsøke mennesker og gå på steder som kanskje er litt tøffe å gå på. Men sånn er det. Men det er jo når vi oppsøker de stene og gjør de tingene som vi blir minnet på å gjøre, så blir vi på en måte satt i frihet. Da er vi i den bevegelsen, og da blir vi jo ledet av den hellige ånd, og det er jo da han som på en måte tar oss vekk fra vonde erfaringer og opplevelser, og på en måte leger de sårene som ligger inne i vårt indre, da.
Vi har jo begynt å ha møter i Fredrikstad, som vi snakket så vidt om i stad, nede da på Rolfsøy. Vi har jo hatt nå faktisk 4 møter der allerede, og skal jo ha møte der igjen nå til torsdag. Hvordan har dere opplevd det, å begynne med møter der ute på bedehuset på Rolfsøy? Det har vært, det er veldig spennende. Vi trenger det i Østfold. Vi trenger kjærligheten. Og vi trenger det samholdet som er her på, oppe på gården. For det har jo vi opplevd i, på Hans Nielsen Hauges minne nå, synes jeg. At vi kjenner Guds ånd. Det er en åpen himmel over oss. Og mennesker blir virkelig møtt. Og det er vakkert. Virkelig vakkert. Så jeg gleder meg til fortsettelsen. For det her er bare begynnelsen. Det er ingen begynnelse. Hva tenker du, Joar? Så er det liksom som hun sier, at det er vakkert, sier hun. Det hun mener med at det er vakkert, er også å se folk fra menigheten her, kommer jo fra langveis fra, for å på en måte være med og backe opp og løfte Østfold opp, da. Og det er jo, det er utrolig, det er, ja. Har dere opplevd noe spesielt sånn at folk har blitt møtt på de møtene som vi har hatt der ute, sånn til helbredelse, eller at de har fått et møte med Gud, et nytt møte med Gud? Ja, absolutt. Ja, vi har både opplevd at du har kommet med profetiske ord, kunnskapsord, inn i situasjoner, og vi har sett at folk har blitt møtt. Folk har på en måte følt at de har fått en berøring fra Gud, noe de ikke har kjent på lenge. Mange som på en måte, ja, føler at det er noe nytt som er i ferd med å skje, da. Gud gjør noe nytt. Ja, det var veldig spesielt, tenker jeg, på den siste gangen, på den lørdagen, hvor mange av disse unge, ja, det var en gutt på 8 og en gutt på 10, som knakk sammen i gråt, hvor den hellige ånd bare virket på han, uten at noen ba for han, og han kunne fortelle om hvordan han hadde blitt løst ifra traumer og mange ting, og å se, ja, Guds ånd også helbrede folk ifra minner fra 3 år og hele veien opp til den alderen de er i dag på over 50, og uten at noen ba for det eller profeterte over det, men at Gud tok over og rørte ved mange mennesker der, og også se det engasjementet og den åpenhet, at folk åpnet seg opp på dette ene møtet hvor vi har mer sånn byggefokus. Det var veldig spesielt hvor åpne folk var. Og det tror jeg nok har noe med denne agape-kjærligheten og den tryggheten som gjorde at de kunne åpne seg sånn som de gjorde det. Og jeg synes også det var veldig spesielt, som du nevnte, vi har jo mange team herifra som har kommet og tjent sammen, men også har vi jo dere i Østfold, sammen med Kenneth og Katrine, så har dere jo da vært et av det lokale teamet som mange da har søkt. Og hvordan har det vært for dere å be for de som har kommet til dere? Jo, det har vært veldig, veldig fint. Det er mennesker som har blitt møtt. Og bare det å bli møtt med kjærlighet har vært veldig fint for mange. For det er ikke alle som har vært så vant til det, tror jeg. Men det er, vi har sett tegn under og mirakler. Det er ben som har vokst ut, og tror folk har blitt satt i frihet. Kunnskapsord og... Ja. Den sønnen får frigjort, blir virkelig fri. Ja. Så all ære til Gud. Så opplevde jeg noe veldig spesielt. Jeg ba for en mann. Og plutselig så kjente jeg at jeg fikk kraft, altså. Så jeg hadde jo handa mi på skuldrene hennes. Så kjente jeg en kraft som gikk ut av handa på meg, så inn i hjertet hennes. Så akkurat som han fikk en sånn hjertestarter, altså. Han kjente det selv, altså. Han skvatt jo til, vet du. Ja. Ja, så det var spesielt. Så er det veldig fint å jobbe med Kenneth og Katrine også. Det er en fin gjeng.
Ja, vi skal høre mer fra det etterpå. Mm. Det var veldig herlig at dere kunne komme hit i studio og bruke litt av tiden deres her i denne lørdagskvelden. Så tusen takk til det. Og så skal dere jo være med på profetskolen til høsten. Ja. Ja. For vi starter jo 1. september med en modul som heter «Dere kan alle tale profetisk og hvordan tyder drømmer og syner». Ja. Og det gleder vi oss til. Mm. Veldig. Veldig. Ja. Så tusen takk, og takk lykke til videre. Mm, takk, tusen takk. Da får vi en ny sang. Vi skal få, jeg tror vi skal få Inga-Lill Vaim, «The Kingdom of God is Coming».
taler deres sak. All den synden som florerer i ditt hus. Og ditt folk Israel, har vi sviktet på vår vei. Herre, tilgi oss, vi kommer til deg. Far, vi ber for vårt land, kom og tenn oss i vann. Vi ber deg om strømmen, strømmer av liv. Ja, det var et bonusinnslag med Kirsten Larsen, Vi vil be for Norge. Og nå har jeg med meg Kenneth og Katrine i studio, Harlem. Veldig herlig å ha dere med. Dere er jo for så vidt ganske nye bekjentskap for meg. Men det er akkurat som vi har kjent hverandre i lang, lang tid. Ja, kanskje Katrine, siden det var deg jeg traff første gangen, tror det var 1. januar i år. Ja. Hvordan var det for deg? Hvordan traff vi hverandre egentlig? Nei, jeg fikk se på Facebook egentlig at jeg som jeg kjenner da, der hadde lagt ut at du skal møtes her i Tønsberg. Og jeg kjente at Gud dro meg til at dit skulle jeg. Fordi at i en lang tid så hadde vi, både jeg og mannen min, egentlig suttet litt på gjerdet og ikke visste hvor vi skulle gå. Følte at det hadde skjedd så mye ting liksom, i menigheter og sammenheng vi hadde vært med i, som vi var egentlig både litt ja, skuffet og såret. Og, ja, i hele tatt visste ikke helt hvor vi skulle gå for å få rett fra Gud. Da. Eller at du kjente at Gud var der. Da. Så jeg følte at det dro på meg at det skulle jeg på. Men så var det jo sånn at Kenneth han jobbet jo den helgen da. Så jeg tenkte og ble minnet om at jeg så at hun samme dame la ut at hun skulle på et julemarked. Da. Så jeg tenkte jeg drar dit. Så får jeg kanskje noe connection med henne så at vi kan dra sammen da. Og det skjedde jo. Så vi bestemte oss for at den helgen der skulle vi ta i Tønsberg sammen da. Og det angrer jeg jo ikke på. For det var helt fantastisk. Stod jo der under lovsangen da, på første møte du hadde på kvelden, og så egentlig hadde smerter i hele kroppen, og jeg tenkte det var så tungt, jeg følte at det var veldig tungt, og så kom du og pratet da, og Guds ord det traff meg, og det begynte å brenne i hjertet mitt, og det liksom bare forplanta seg ut i kroppen, så smertene ble borte, og det var veldig sterkt for meg, for at jeg har ikke opplevd på den måten at Gud har berørt meg sånn, og en som har talt. Da. Det har liksom skjedd hvis jeg har priset Gud i lovsang, at du har kjent Guds nærvær, men da traff Guds ord meg veldig sterkt. Og det handler jo om at vi skulle våkne opp. Da. Og det må jeg jo si at det ordet vekket meg. Sånn at, og så var jeg jo så skeptisk, jeg må fortelle det, at når du innba til forbønn da, eller at vi skulle komme fram, så var jo jeg den kjappeste og stelte meg foran deg, for at jeg har jo hørt så mye rart om profetiske ting og sånt fra før da. Litt dårlig erfaring. Så jeg tenkte at jeg skal i hvert fall fram til deg da, på grunn av at jeg hadde faktisk hørt deg noen år på forhånd på TV. Så jeg hadde liksom fått tiltro til at han er en gudsmann da. Ja, det liksom. Ja. Så talte du jo ting inn i livet mitt som stemte veldig bra, og
jeg fikk jo på nytt igjen da, en oppvåkning som jeg trengte, og hadde egentlig suttet hjemme og bedt om og sagt til Gud at nå skal det være det bare det her som skal skje, liksom, at vi skal sitte her i hver vår stol og bare lengte etter noe som aldri kommer. Så vi hadde jo liksom på en måte vært for oss egentlig ropt ut til Gud, liksom, at er det her alt? Liksom, når vi møtte hverandre for over 20 år siden, så hadde vi jo lengsel etter å tjene Gud og være med for han, da. Og vi følte jo egentlig at ja, ja, er det det her, liksom? Skal du komme igjen nå, Jesus, uten at vi har fått sett en vekkelse, uten at de rundt oss på en måte har fått høre om Jesus, da? Eller liksom tatt det valget å følge han? Da sa jeg, du får ikke lov å komme igjen enda her. For jeg vil se at mennesker rundt meg skal bli frelst, at familien min skal jo være med. Og vi vil jo være med på den siste vekkelsen, liksom. Som jeg på en måte alltid har trodd jeg skulle være med i. Og bli forberedt for. Altså, det var fantastisk. Jeg opplevde jo da å komme hjem til Kenneth og sa jo det at jeg hadde hatt det helt fantastisk. Jeg bare kjente at jeg har lyst til å gå på den profetskolen du snakket om. Men jeg så ikke noen mulighet der og da. Han var ikke helt åpen for det med en gang heller, da. For han hadde jo ikke vært der enda. Og så sier jeg at jeg fikk se, jeg sendte jo noen meldinger til deg og sånn, da. Og så spurte om profetskolen og takket jo også for at du hadde vekt meg, da. At jeg syntes det var så fantastisk. Så, og da så jeg jo også i det du sendte av materialet, da, at det var en sånn profetisk type samling her oppe. Vi visste jo, vi har jo aldri vært her før. Så fikk jeg Kenneth da, til å ringe, for det er ikke jeg så god på. Så han ringte opp da og hørte om dere hadde plass da, til oss. Mm. Og da sa du at ja, det kan vi faktisk ordne. Men så prøvde jo jeg for alt jeg kunne å få fri da, fra jobben min. Men det prøvde alt jeg kunne, men jeg fikk jo ikke fri da. Men så ringte jo Kenneth opp og sa, du får ta deg en tur du da. Og så hørte om det var greit, og det var jo greit. Og han dro jo da, for han ønsket jo også å bli møtt av Gud da. Så da dro han opp hit han da. Hvordan var det for deg da? Hvordan var det forresten å få hjem Katrine etter den nyttårskonferansen? Det var jo veldig bra. Jeg sendte kona av gårde og fikk Jane tilbake. Nei, det var ikke helt sånn, men det var jo, jeg så jo at det var en brand, det var noe som hadde tent. Og jeg kjente jo en med en gang at det som på en måte vi hadde levd i på en måte før, det var liksom på en måte kommet tilbake igjen. Da. Den begynte også å brenne. Jeg så jo da at det her var noe. Og så er det som Katrine sier at det var jo da nyttårskonferansen her oppe, som jeg da fikk lov til å komme opp, og så fikk jeg lov til å være med på den. Og det var jo starten på noe nytt i forhold til mitt liv. Jeg kjente at det var fantastisk. Så det var veldig, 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 veldig bra. Jeg kjente at det var akkurat som en nåde, liksom. Og jeg var veldig takknemlig for at jeg fikk komme hit. Så det var veldig herlig. Ja, og fra det så ble det jo ikke så lang veien til det at vi da sammen på en måte bærer. For det er jo alltid godt å ha et lokalt team, sånn som med Joar og Marie, som vi hadde kjent en god stund her oppe, men dere kom inn. Men vi kjente på en måte at det var som om at vi hadde kjent dere i lang tid. For i ånden så er det jo slik at da kommer vi over denne tiden som vi lever i og er bundet av i det naturlige, i materien, men i det uforgjengelige i ånden, så er det jo ute av tiden. Det er derfor sånn i det profetiske at man kan se tilbake i tid, se framover, etc. Og vi kjente virkelig at oi, her var det akkurat som vi hadde en kobling. Det er veldig spesielt. Det er sånn at Gud kobler mennesker i dag. Og du har jo hatt, eller dere har jo hatt mye spennende som dere har opplevd. Du har jo vært mye ute på gata og evangelisert, og hvordan Gud har ledet deg. Så du har jo egentlig fungert i det profetiske. Begge to har jo det. Så det passet jo egentlig godt inn også i det med den målrettede
utdannelsen, eller hva skal jeg si, aktiviseringen, og finne de forskjellige tingene for å være ledet av ånden og på en måte høre Guds røst. Har dere gjort gjennom alle de årene dere har vært frelst? Ja, det har vi jo. Eller, ja, jeg har jo det. Hørt Herrens røst og blitt fortalt egentlig, eller egentlig jaget litt på Gud også i enkelte episoder av livet mitt, på en måte der jeg har møtt situasjoner der jeg har sagt, ok Gud, hvis du har tenkt å si noe til den personen for eksempel, så må du si det nå. Og da er jo Gud i det litt sakte øyeblikk nesten, var en da som jeg gikk etter som sjanglet litt, og han var jo ikke helt edru, og det var da jeg begynte liksom å presse på i den situasjonen. Og sa det at du nå, jeg vet at du alltid har noe å si til hver eneste igjen. Og den fortsatte på helt jeg var oppe på siden på, og da fortalte jo Herren veldig klart, det var akkurat som det ble lastet ned. Og det var akkurat som jeg bare visste med en gang hva jeg skulle gjøre for noe, og da talte jo Herren opp, gå forbi, gå opp bakken, så setter jeg og sier ingenting. Og den tok jo en tid før en mann kom da, opp den bakken der, for han var jo ikke helt stødig, men når han da kom opp på toppen og gikk forbi, så tittet han bare, og så gikk han forbi. Og da stoppet han, og så snur han seg, så sier han det at, ble du sliten? Og nei, så, det gjorde jeg ikke. Men du skjønner det at jeg er en kristen. Og så er det, har det seg sånn, så, at jeg spurte Herren om han hadde noe å si til deg. Og i det øyeblikket jeg gikk forbi det, så sa han at jeg skulle gå opp bakken og sette meg og ikke si noe. Og nå er tiden innenfor å si noe. Jeg er frelst, og du trenger Jesus. Og da knakk han jo sammen og sa at jeg er en frafall. Så da fikk jeg være med og forkynne evangeliet for henne og be for henne. Så det er sånne små ting i hverdagen som Herren har talt da. Ja, for dere har jo mange sånne episoder. Det er veldig inspirerende å høre hvordan da, altså man må på en måte sette seg selv i den situasjonen for å være mottaker, og hvordan da dere har fått være med, og ja, dere har fortalt litt om hekser og andre som på en måte man kanskje ikke akkurat først og fremst ville være de første man ville gå bort for og vitne for, men hvordan dere har trådt inn på fiendelig territorium og opplevd at Gud har tatt herredømme. Ja, absolutt. Det har vært veldig sterke episoder egentlig med mennesker som har levd på den mørke siden, opplevd sterke ting der, absolutt. Så det jeg kan jo fortelle en det jeg tenker i forhold til litt av jente som jeg da på en måte, jeg var jo ikke så mye eldre enn henne egentlig, men noen år, og jeg husker hennes oppvekst, men ikke ja, hun var jo voksen nå da, men jeg tenkte at i forhold til den gangen som vi traff henne, jeg visste jo ikke så mye om henne, men hun var jo misbrukt, så det kom jo fram senere, men i det henne holdt på med da, så havna jo henne ut på grunn av at hun ikke tenkte at det finnes jo ikke noe Gud, ettersom jeg på en måte har blitt misbrukt og solgt av min mamma og sånne ting. Så henne hamna da ute i satanisme og ble da ypperste prestinne faktisk. Og da på en måte og hennes måte å få tak i dop og sex og alt det som hører mørket til. Så var det jo sånn at det var en bror av meg som, og han og jeg skulle på møte da. Det endte jo opp med at vi hamna jo på det møtet, og så sier han til meg det at dere, egentlig så skulle komme da en gutt da, som hadde lovt han skulle komme, og han kom jo ikke. Så jeg sa jo det at dere, men da må vi jo dra og hente den. Jeg var veldig enkel da, hadde jo ikke vært med så lenge, så jeg bare tok alt på sparket. Og han sa det at nei, vi kan ikke dra dit, for det er sånn han er gift med heks. Ja, ok, men Gud er større. Ja, det er han jo. Ja, så da drar vi da. Så han måtte jo, jeg presset han jo til å bli med. Og da dreiste vi ned dit, og det endte jo opp med at vi, han knakket på døra, han nervøs, som var det. Og så tittet jeg på han, og sa, åja, det er du. Ja, og så tittet jeg på meg da, fikk litt sånn sjokk, og så, jeg vet ikke hva henne så, men i hvert fall så tok jeg tak i han, og så dro jeg han til side, for jeg tenkte at han er jo i veien. Så jeg gikk rett inn i leiligheten selv. Og hennes spratt jo til, hun skjønte jo ingenting, og jeg bare sa at i den leiligheten her sånn, så er det jo bare djevler, sa jeg. Så henne sprang inn ved leiligheten, og jeg sprang etter henne,
Og sa til broderen min, han kom etter, og vi får sette deg, så får vi be, sa jeg. Så skal vi kaste ut djevelen av denne leiligheten her. Henne sprang jo da inn i et annet rom, og jeg begynte å rope og be, og talte ut Guds ord, og jeg kjente at Guds ånd kom inn i leiligheten, og drev mørkere og frykt, og det rett ut. Og så gikk jeg rett inn på rommet, da satt hun borte i en krok, da, og var veldig redd. Og jeg kom bort til henne, og så sa jeg, vet du hva? Jesus elsker deg. Og du skjønner at nå har vi kastet djevelen, for han er ikke noe å ha, sa jeg. Du må ta imot Jesus som Herre. Og da fikk jeg se at det lå en oppe i senga, da. Og han var jo på vei ut av rus. Så han tittet jo opp og glana og lurte på i all verden hva som skjedde på soverommet hans, liksom. Og der sto det jo jeg, da. Så han sa, kom deg ut. Og da sa jeg til, vet du hva, du kjenner jo den og den broderen. Ja, hva så? Ja, du har lov til å være med på møte. Altså bare lån, ikke sant? Og så sa jeg til henne at men du har jo lovt å være med på møte. Det må du jo holde. Så han ba meg dra, da, og da sa jeg til, vet du hva, hvis ikke du kommer deg ut av den senga, så kommer jeg opp i senga og henter deg. Og da lo hun jo enda mer hysterisk. Og da kløver jeg opp i senga, og da skrek han, for da skjønte han sikkert at jeg kom til å rive han ut av senga, for at på møtet skulle jo han. Og da sa han, jeg kommer, sa han. Ok, det er greit, men jeg står her ute, og jeg kommer hvis ikke du kommer. Så da kom han etter hvert, da. Og ble med på møtet, jeg hørte han sa, han kan ikke være riktig, han kan ikke være riktig. Og det kan jo kanskje være sånn. Men gutten ble frelst. Han kom seg på møtet og møtte Jesus, og han er frelst i dags dato. Så, så det er herlig. Mm. Fantastisk. Mm. Ja, og så har vi jo nå begynt å ha møtene, som vi nevnte også med Maria og Joar i Fredrikstad, og det er så oppmuntrende å se at dere er med og ber for folk, og tar med folk som faktisk ikke er kjent med Jesus også på møtene. Mm. Ja. Så hvordan føler dere det er? Jeg synes jo det er fantastisk at jeg får lov til å være med og så vitne i alle sammenheng og tjene Herren på denne måten. Og så inviterer vi disse på møtene, og så kommer de, og så får de opplevelse av Herren, og så får jeg muligheten til å snakke med dem etterpå. Ja. Veldig herlig. Vi er så takknemlige for at dere ville komme og være med i studio. Ja, og så gleder vi oss til fortsettelsen. Ja, så skal vi få et nytt musikkinnslag. Jeg tror vi skal ta et til med Inga-Lill Weim. Jeg tror det heter The More I Seek I Know. The more I seek I find you. The more I find you.
lay back against you and breathe. Feel your heartbeat. This love is so deep. It's more than I can stand. I melt in your peace. It's overwhelming. I wait for you. I wait for you. I wait here for you. Here we are, waiting in your presence. Here we are, waiting in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, waiting in your presence. Here we are, waiting in your presence. Shekinah glory come down. Vår siste gjest i studio Janne Kristin Davik. Veldig fint å ha deg i studio. Takk for det. Du jo en som jeg traff for første gang i Trondheim på et seminar. Og så bor du i Nord-Østerdalen. Og du valgte å gå profetskolen som vi den gangen hadde i Oslo. Stemmer det. Og så kom du her på møter på søndager. Og nå har det vært en tid også hvor du har reist ifra Nord-Østerdal, over fjellet og helt hit på profetskole. Over en tid. Og du har blitt en del av menigheten her nede. Hva får deg til å dra så langt? Så ofte? Det er en lengsel etter mer av Gud. Det er en lengsel etter å bli formet mer av han. Å få en forkynnelse som etter Guds ord. Å få en forkynnelse som salvet. Og når jeg bodde oppe i Nord-Østerdalen, så spurte Gud, jeg fastet bar den tiden og lurte på Gud, jeg må ha noe mer. Og så fikk jeg den henvisningen, eller den informasjonen om at dere skulle ha møte der. Og den forkynnelsen du har, og det, den passion du har, altså den ivan du har for Guds ord og for Jesus, altså, og du er altså, klar i tydningen at det er Jesus Kristus som er Herre. Det dro meg til å oppsøke og dra til Oslo og bli medlem i menigheten her. Og det er klart at å reise 30 mil fram og tilbake på en dag og komme hjem 3:30 om natta, altså det er tøft, men det er verdt det. Det er verdt når du får et møte med Herren Jesus Kristus, når du får ordet fra Gud. Og du lærer selv å bruke ordet og høre fra Gud. Altså, det er verdt det. Fordi at vi står i en tid der vi kanskje må ta noen valg. Og vil vi gå med Jesus Kristus, vil vi følge han mer. Og jeg kjente for min del så var det, ja, dette her vil jeg ha. Dette her vil jeg ha mer av. Jeg vil lære å høre Guds stemme mer. Jeg vil lære å kjenne Jesus Kristus mer. Så det var drivkraften i mitt liv. På å ta de valgene og ta de turene hit. Og så fikk jeg jo beskjed om, kjente Herren kalte meg til å flytte hit. Jeg flyttet jo til Nord-Østerdalen fordi altså, det var veldig få kristne. Og jeg kjente i mitt hjerte at jeg ville være en del av det som var, og prøve å bidra med noe mer der. Men så kjente jeg Gud kalte meg til å dra hit, og være en del av menigheten her, og så bli bygd opp og få enda mer av den undervisningen som du har å gi, og menigheten har å gi.
Og så endte det opp med at du etter hvert da flyttet til Kongsberg. Og nå du ganske nære. Tre miljoner da. Ja, det er jo for enkelte så jo ikke det engang lokalt og nære. Men for der oss, oppe kjørte vi 7 mil når vi skulle på møte. Ja. Ja. Men her nede i øst, på Østlandet så det liksom, det 10 minutter hvis ikke... så du jo langt unna. Ja. Men nå det litt annerledes med de fleste som går her, at de reiser 1-2 timer, de fleste. Men jeg vil komme tilbake til, for at du har jo vært med på mye av de teamturene vi har hatt nå. Du har jo for så vidt vært med på teamturer tidligere også. Men akkurat det vi nå har arbeidet i Skien og Fredrikstad, som vi målrettet, og også Stokke, men spesielt da de to stedene siden vi da på en måte... arrangere de selv da. Hvordan har du opplevd det har vært? Ja, egentlig så spør du litt vanskelig. Ja. Fordi at det er så vanskelig å formidle det en opplever. Synes det noe, for at det vi opplever så mye av Gud. Altså, for Gud han virker så på forskjellige måter i møtene. Og det vi vil lære jo på en måte, er jo på en måte at det, Gud han er altså, der er kamper, og der er ting som vi må bryte gjennom. Og du lærer deg å be, du lærer deg å bryte gjennom, og så sånn at Guds vilje og Guds plan for det enkelte møtet går igjennom. Og det er jo veldig spennende, for Gud, han er ikke, han, du putter ikke han som sier, en boks. Men han er virkekraftig, han virker på sin måte, og han vet hvem som kommer, han vet alle ting. Men av og til så er det motstand, og vi må på en måte jobbe oss igjennom det. Og det synes jeg veldig spennende å få lov til å være med på, å bryte nytt land. Og så er det jo å reise i team, og så dette her med å jobbe sammen, vi jobber jo sammen tre og tre som oftest. Og det å ha en dialog, og jobbe sammen med noen, altså, det er jo viktig å lære seg, og så underordne seg hverandre. Men samtidig så er det sånn at du er veldig klar på dette her som vi lærer på skolen nå, dette her med agape. At det er motivet vårt, det er drivkraften i det vi gjør. Og når du møter den enkelte menneske, og du setter der, ja, jeg skal vise deg, jeg skal gi deg agape. Altså, det bryter jo veldig mye murer, det bryter nytt land. At Guds agape når du møter en menneske med det. Og så er det jo som personlig at du får, du må oppøve din ånd, du må oppøve dine sanser. Og så kan du også i møte med menneske, at du lytter til Herren, du må legge vekk deg selv. Og så bare høre og stole på at Herren gir meg noe. Og når det kommer folk, altså det hele tiden er det stadig nye folk du skal profetere for, du skal betjene, du skal veilede, så må du bare, ok, Gud, det er Gud som gjør det. Du er bare et redskap, men du lærer deg å bruke alle deler av livet ditt til å betjene det mennesket. Og når du ser mennesket bli møtt av Herren, bli fornyet, og mennesket kommer triste, og kanskje altså, de er motløse, men så får du med et ord fra Herren, så ser du at det livet, det vokser liksom frem i det mens de sitter og får betjening. Det er verdt alt. Det er verdt alle reisene. Det gjør noen timer å reise både til Østfold og til Telemark, men det er verdt alt. Ja. Ja, det er jo veldig spesielt, synes jeg, at her har vi jo profetskole hver tirsdag, og mange reiser jo opp til 2 timer. Jeg mener, vi har en 15-åring fra Lund i Telemark, vi har en 8-åring fra Tønsberg, det er jo 1 time og 2 timer, pluss alle de fra Oslo og så videre. Så kommer vi her hver tirsdag, og så har vi jo gudstjenesten her på søndager, hvor de fleste som har langveis kanskje ikke kommer hver søndag, men det blir sånn annen vær. Men så reiser vi da til Fredrikstad, så reiser vi til, og det har jo vært sånn annen hver uke, og Skien har det jo vært en gang i måneden, og vi trenger ikke å prøve å motivere folk. Nei. Men det er sånn at vi har teamtur, hvem kunne tenke seg å være med, og så er vi altså mellom 15 og 20 stykker, som da har dedikert sine liv, innvidt sine liv, i forbønn, profetisk forbønn, som jager etter agape. Jeg synes det er så fantastisk. Da har vi et stort team, så har vi riktig nok, som du sier, delt opp i bønneteam på 3 og 3, fordi vi ønsker å demonstrere at det er Kristi legeme som Gud bruker i dag. Det er ikke en sånn enmannssak. Og jeg opplever det så fantastisk at så mange er dedikerte. Og jeg tror at flere menigheter skulle kunne våkne opp ved at man
hadde tiltro til at Gud skulle virke i og gjennom den enkelte, og ved at man faktisk da oppøvde, tente opp, satte seg selv i brann for sitt høyre kall, framfor å være en som bare tenker, velsign meg, velsign meg, nå går jeg på møte for å få en velsignelse, nå kommer jeg til møte for å kanskje få et møte med Gud, kanskje for å få en ny fylde av ånden, men å komme dit hvor vi faktisk ønsker å avansere og ha framdrift, ha framvekst av karakter og modenhet, og for da i større grad å tale og be med autoritet og få se forandringer. Men du må huske at den yngste som på skolen i 8 år, og den eldste over 80. Hun på skolen nå, men som med på team godt over 80. Ja. Og hun profeterer, hun med, hun så ivrig, hun skal være med til neste år. Ja, på neste modul. Ja. Ja. Og altså, det ikke tid for å stoppe opp. Nei. Men vi må gå, så du sier, altså, vi må våkne opp. For det tid der Gud vil gjøre noe nytt i denne nasjonen her. Ja. Vi ser mange ting ligge nede. Vi ser menigheter ligge nede. Vi ser folk er opptatt kanskje av karriere, av andre ting, og blir dratt hit og dit. Men Gud vil gjøre noe nytt. Og det vi må vi løfte over blikk og være våkne og se på. Hva vil Gud gjøre i dag? Og han har begynt. Han har begynt her, han har begynt i Østfold, han har begynt i Telemark. Vi ser at folk reiser seg opp. Og reiser seg den kraften som Gud har gitt dem. Og vil noe mer. De ser at Gud har kalt dem, og selv om det kallet har leiet nede i lang tid, så vil de reise seg opp. Fordi at de ser at kallet ligger der enda. Og de får ny tro, de får nytt mot, og de vil, ja, jeg vil bli en for Herren. Fantastisk. Jeg vil gå for Gud. Og det er det som er landet. Det er det som er landet når vi ser folk reise seg. Og jeg jo like spent hver gang jeg har vært og betjent 10 eller 12, altså, jeg vet ikke hvor mange det er hver gang, men jeg er like spent på å se dem tilbake igjen, og se håpet, og se hva de har gått med Herren videre til neste gang vi møtes dem. Ja. Og det er jo det som er vårt mål. Ja. Jeg må jo si at jeg synes det også er fantastisk at ja, yngste 8, men vi har de som er over 80 også. Ja. Og som hun sa til meg at ja, jeg blir jo frisk av å komme på gudstjenesten. Jeg blir jo frisk av å være med og tjene. Ja. Og som hun sier, fordi hun har hatt smerte 10 i 35 år og blitt løst nesten 100% fra de smertene, at ja, det er ikke anledning de dagene jeg har smertetid å ikke gå på møte, for smertene har jeg i senga mi, har jeg hjemme mi, og kommer jeg på møte, så blir det jo ikke verre. Men det er stor sjans for at de smelter bort, som hun har opplevd så mange ganger. Så det er fantastisk å se et folk mobilisere seg. Og som vi ser, det er ikke de som kanskje man tenker først og fremst liksom synes rundt omkring, men det er de som ydmyker seg og faktisk ønsker å være tjenere. Er villige. Og er villige, ja. Ja. De ønsker å legge ned sitt liv og så bare tjene Jesus Kristus. Ja. Og være etterfølgere. Jesu etterfølgere. Så vi hørte tidligere også, ta opp sitt kors hver dag. Villig til å lytte til hva han vil han skal gjøre. Så gå med han. Fantastisk. Vil Gud reise opp en ny menighet nå, en ny kraft. Det er et folk som vil følge Jesus. Ikke all slags verdens lærdommer eller tradisjoner, men følge han. Kongenes konge, herrenes herre. Det blir herlig. Det er herlig. Det er det som blir herlig. Ja. Tenk hvis jeg får gå og følge han. Ja. Han som ga sitt liv for oss. Ja. Han har sagt, følg meg, sier han. Følg meg. Ja. Da vil vi se enda mer miraklene. Mm. Vi har begynt å se mye av det, vi har sett mye, men vi skal se mer. Nå er den siste tid, så skal vi se. Det er akkurat det. Han forbereder bruden, han renser oss, og han ser til hjertet. Han ser ikke til utdanning, han ser ikke til alle disse tingene ytre sett, men han ser til hjertet. Ja, så det med forventning, som du snakket, forventning i hjertet, det er jo akkurat det du nå taler, du merker at du har forventninger. Ja, jeg har det. Og det er når vi har forventningen, så er det der hvor faktisk, når vi har forventning, så skapes det også denne troen som gjør at vi kommer inn og kan se det som vi ser i apostlenes gjerninger. Ja. Så det blir en spennende modul vi skal ha til høsten. Det blir det. Apostlenes gjerninger i funksjon. Ja.
Så vi gleder oss til den, Janne Kristin. Det gjør vi. Det er så spennende. Og tusen takk for at du tok deg tid til å være med i studio i dag. Hyggelig. Så håper jeg at vi får høre mer fra deg ganske snart. Så får du ha en velsignet kveld. Takk, i like måte. Og dere som har fulgt oss direkte, veldig herlig at dere har vært med oss. Kanskje dere har noen spørsmål. Kanskje du skal sende en e-post. Kanskje det er noe vi kan svare på her på et av våre programmer. Eller så kan du også se disse programmene etter hvert på YouTube bli lagt ut. Gud velsigne deg. Amen.